Åh, nydelig utsikt. Velkommen til Bresmin Takras. Dette blir en ferieutgave, for det er sommer og det er ferie, som vanlig i Norge. Så derfor blir det litt sånn ut på tur-anmeldelse for min del. Jeg håper bare vinden ikke ødelegger for mye. I dag så skal vi snakke om en gal konge. Jep, kongen som regjerer landet, han er gal. Vi følger noen da. Men selvfølgelig, kongens vakter tenker ikke på han som gal. De er lojale, de skal forsvare han så godt de kan. Og kongen er da i et skjul i et slott. Så noen skal da invadere slottet og stoppe kongen for godt for å ja, gjøre kongeriket fornuftig igjen på en måte. Så vi sjekker ut spillet som heter Kill the King. Hello! I dag så er jeg på ferie, og derfor har jeg litt andre omgivelser rundt meg. Men, kan ikke glemme spilling for det han, spesielt ikke når man er på tur. Nå skal jeg snakke om et spill som ikke kommer ut enda. Det er et spill som er norsk utviklet, og derfor er det litt kult at jeg kommer hit til meg, så jeg kan teste det før det kommer ut. Men, spillet heter altså Kill the King. Her har du eska, forlig veske. Og som en liten notis før vi begynner, dette spillet her, det er ikke ferdigutviklet enda, så det vil nok komme noen endringer på små ting, sånn som grafikken, eller størrelser, eller komponenter, eller terninger, altså terningene jeg har funnet selv, for dette er en prototype. Så alle tingene du ser her nå, det kan forandre seg, også regler også, men så med de tankene, la oss sjekke ut hva spillet er for nå. Er du klar, BB-8? Som jeg sa innledningsvis, så er det en gal konge som driver landet i grus. Og det er opp til den svarte spilleren her da, som du ser, svart og hvit spiller, som i sjakk, og stopper den gale kongen. Det er historien i hvert fall. Så her har vi da svart spiller på den siden, som har satt opp sine enheter sånn. Nå har hvit spiller satt opp sine enheter sånn. Men før de kommer så langt, så må de kjøpe enhetene. Og det foregår andre gang, at svart kjøper den først, og så kjøper hvit den, og så svart, og så hvit, og så svart, og så videre. Og det er forskjellige priser på de forskjellige enheter. Men svart har dobbelt så mye å kjøpe for, fordi hvit er jo bare en liten mur, men muren er veldig sterk. Det er vanskelig å komme inn på muren, derfor har svart ekstra mye styrke. Og det høres veldig uansett ut, men når du begynner å spille det, så merker du at ok, det forsvaret her er egentlig veldig bra. Men når det er gjort, så setter vi en skjerm mellom spilleren, og så setter de opp samtidig hvordan de ønsker at disse troppene skal settes ut. Og så 1, 2, 3, så avslører vi skjermen, og begge klarer, og vi setter turmarkøren på tur 1. Hver enhet har masse tall på seg som viser forskjellige attributter den har. For eksempel knyttneven, det er angrep. Jo større tall, jo større sjanse for treffe. Foten, det er hvor langt den kan flytte seg per aktivering. Og de skjoldene her viser hvor mye forsvaren har på foran, på siderne og bak. Og jo høyere tall, jo bedre forsvar. Her står det en stjerne også i den 4-tallet, fordi den er en femmer hvis det kommer en kavalleri imot i forsvar. Så den er sterkere mot hester i forsvar. Men alt det her er veldig tilgjengelig. Det står også på siden i veldig fin oversikt og hvordan angrep fungerer, eller hvordan angrepsområdet på de forskjellige enhetene fungerer. Du trenger det etter hvert ikke, men i begynnelsen er det greit å ha. Ja, da er jeg klar til å spille, og min motstander er BB-8. Eller hvem som helst. Det er spillet for en nøyaktig to spillere, ikke flere og ikke færre. Det som begynner nå er BB-8. Svart begynner med å flytte på sine tropper, og han flytter da utifra de forskjellige flyttereglene. Så alle sammen flytter, han kan gå 2, 1, 2. Du går alltid i ortogonale retninger, altså ikke på skott eller noe sånt noe. Når alle flytter, så begynner en angrepsfase. Og da kan vi se hvem kan angripe, og så må vi trille terning for å se om de treffer i det hele tatt. Og hvis de treffer, så må vi trille terning for min enhet for å se om de forsvarer seg i tillegg da. Så nå skal alle disse bevege seg. Skal vi se. Den første turen blir det mest sannsynlig ikke noe angrep, med mindre du har en leder da, som gjør at du kan gå lengre. For eksempel så kan denne gå 1, 2, 3, faktisk 4, så lenge den er på vei. Og hvis det er en katapult, så kan den kanskje skyte også. 1, 2, 3, 4, 5. Katapulten kan skyte mellom 1, 2, 3 og 4, 5, 6. På alle disse fire feltene her kan den skyte, så den kan faktisk skyte i første runde, men ikke hvis den beveger seg, med unntak av en leder som da sier at du kan flytte og skyte samtidig. Etter at forsvareren har flyttet på seg og gjort angrep, så går vi til tur 2. Så nå har svart gått videre, og det er nå mulig til å angripe et par plasser. Kanskje. Vi ser her, katapulten kan da angripe, men de har beveget på seg, så de kan ikke skyte denne runden her. Boomen kan skyte, ikke benærme seg, men der, der og der. Og du ser da, det er 4, 3 og 2 for treffe. Så der kan de ikke treffe, så boomen kan ikke skyte de heller. Så akkurat nå så er det ingenting de kan gjøre i angrep, men nå kan forsvaren sikkert gjøre noe. Nå har forsvareren igjen flyttet sine enheter, lederen er oppe på toppen her, og vi har buskytter som er plassert litt. Det som er viktig med å flytte tropper, det er at du må flytte alt fullstendig. Så eksempel her nå,
Så vil jeg gjerne flytte han lederen bort dit, så at det står ved siden av begge disse to. Men jeg kan ikke gjøre en og så sånn og tilbake igjen. Jeg må være ferdig med en enhet om ganger. Så i tilfellet her så måtte vi flytte han vekk, og flytte han bort dit sånn. Men nå kan vi angripe da. Så se her, der kan jeg ikke angripe der, men det er 4-3-2. Det betyr at de har en ener eller to på terningen for å treffe. To, han traff. Da må vi se på forsvaret på den forsvareren her, den en. Så han har en ener for å ikke truffe likevel. Og det skjedde faktisk. Så han ble ikke truffet, han klarte å unnvike å bli truffet. Så det her, 4-3-2, kan ikke skyte noen ting. Her, 4-3-2, igjen, 1 og 2. Treffer, og så ser forsvaret på 1. Nei. Så den døde. Vi ut med den for spillet. Så er det katapult. Den treffer ikke der, ikke der, men 1, 2, 3. Der kan han treffe. Ok, vi prøver det. Vi ser 1, 2, 3, 4, 5. Vi kan faktisk angripe der også. Vi angriper der, for da har vi muligheten til å treffe alle de rundt også. Katapulten har sånn bang-effekt. Så der bor man selvfølgelig, for det er ingenting. Men der må man treffe fra 1 til 4. 6. Så det var bom. Der. 6. Og der. 5. Nei, det gikk ikke. I midten er det 5, så det var ingen treff på katapulten denne gangen. Det var litt flaks for angriperen. Så nå går vi over til tur 3. Nå begynner BB-8 å nærme seg murene her. Og da kommer det litt andre regler i spill. For eksempel, hvis du skal angripe fra bakkenivå til muren, så får du minus 1 på terningkastet ditt, for det er mye vanskeligere å angripe opp enn ned. I tillegg så kan ikke budgetteren skyte foran seg, men fra tårnet, eller fra muren og ned, så kan du skyte foran det. Så nå kan den skyte på den, men ikke andre veien. Så den bør stå sånn, men da får den minus på terningen, og den har ikke minus på terningen. Mye å tenke på da. I tillegg så kan disse mennene, de kan prøve å klatre opp i løpet av angrepsfasen sin. Men det er ikke alltid lett heller, særlig hvis det står en mann foran deg og hindrer deg. Og igjen, du får minus på terningen for å prøve å gå opp der. Så har du gamboken som vil prøve å ta slå ned gaten. Det er jo dens eneste oppgave i spillet egentlig. Og en leder som har forskjellige egenskaper. Det som kanskje angriper satser på nå, det er å bruke katapultene til å lage hull i muren. Hvis de treffer muren, så blir det da hull sånn. Og det betyr at her kan du gå gjennom. Så hvis det står sånn, og sånn. Så kan da en hest plutselig gå 1, 2, 3, 4, 5. Plutselig komme inn der. Helt uhindret. Med mindre da, selvfølgelig, at forsvaren setter en enhet imellom der. Eller i veien, faktisk sånn. Men katapulten kan godt skyte her også, sånn at det blir sånn. Og da skal den kanskje de to i tillegg. Veldig mye å passe på her. BB-8 har vært veldig aggressiv her og klart å lage hull i porten min, eller muren min. Så det er veldig viktig for meg nå å stoppe lederen hans for å komme inn her. Hvorfor? Vel, fordi i løpet av runde 6, hvis han klarer å få inn lederen her, så får ikke jeg forsterkninger. Hvis jeg klarer å stoppe han fra å komme inn i løpet av runde 6 med sin lederbrikke, så vil jeg få 6 forsterkningshester, nei 5 forsterkningshester inn på siden, inn på denne siden, som jeg kan aktivere i samme tur, og rett og slett komme og ta han fra en annen vinkel. Og det er virkelig viktig for meg å prøve å stoppe han til å komme inn. Så hvis jeg klarer å ta lederen hans vekk fra kartet, så er det kjempeflott, men hvis jeg bare klarer å stå i veien for han, så han ikke kommer inn, så er det også veldig bra. Men hvis han faktisk klarer å komme inn, så mister jeg veldig mye forsterkninger, og hele spillet blir fokusert på tronsalen. Forsvareren vinner spillet hvis han klarer å overleve til og med runde 11. Da er spillet ferdig, og kongen er klar til å forsvare seg. Hvis motstanderen min klarer å komme seg inn her til trappa, og klarer å slå ned døra i løpet av eller før runde 11, så dreper de kongen min, altså meg, og han vinner spillet. Så dette kan skje med en gang, faktisk hvis jeg bare løper inn en hest, og klarer å slå ned døra, så vinner han kanskje ganske tidlig også, kanskje. Det spørs litt hvor effektiv han er, og hvor flink jeg er til å sette inn troppene mine til å stoppe han. Så det er veldig viktig å posisjonere seg riktig, for hver enhet har da forsvar og angrep, litt som er for forskjellig, avhengig av hvilken side de er på. Kill the King er et meget enkelt spill. Det er enkelt å forklare og komme inn i, så det er veldig lett å sette seg ned og bare begynne å spille egentlig. Og alle flyttinger og alle sånne ting, det er veldig logisk og alt står forklart på ikonene. Så det er veldig enkelt å komme inn i, og det er veldig enkelt å starte, og du spiller det ganske enkelt. Du forstår veldig fort hva du må gjøre for å prøve å vinne. Og det er en fin ting. Men spill ikke uten feil. Blant annet så har du dette her med angrep og forsvar. Jeg synes det er litt tungvint egentlig. Først så skal du trille en terning for angrep, og da må du ha et terningkast som er fra 1 til noe. Og så etterpå, hvis du da treffer, så må motstanderen trille en terning. Det hadde egentlig vært bedre hvis du bare trillte alt i ett kast, på en måte. At du kalkulerer inn forsvar og angrep på ett terningkast og blir ferdig med det, i stedet for å ha det der
angrepet forsvar sånt noe for, men katapult så det annerledes igjen, da må du i tillegg ikke drille forsvar. Så det virker bare litt sånn tungvint å gjøre på den måten der, men ok, det funker i hvert fall. Ellers har jeg spillet helt greit, det tar en time å spille cirka, med både regelforklaring og oppsett, og sette seg ned og spille og bli ferdig. Det jeg savner i spillet, det den her wow-faktoren. Hva det som virkelig treffer til her? Grafikken litt kjedelig, men veldig funksjonell, og det viktig. Men jeg savner liksom den her fantastiske som på en måte skal treffe deg godt og gjøre det til stort spill. Det liksom den faktoren jeg savner litt. Reglene i spillet trenger virkelig overhaling, men dette jo som sagt en prototype, så spillet ikke ferdig enda. Det kommer etter hvert til å bli bedre, og selvfølgelig litt tilbakemelding til designerne her for å prøve å forbedre disse elementene. Så akkurat nå, Guild King, så et helt ok spill. Det veldig kjekt å ha på hytta og bare sette seg ned og spille. Det mye bedre enn sjakk, gøyere enn sjakk. Her kan du på en måte terningkaste endre på en måte denne dyktighetsfaktoren. At hvis du god i sjakk, så det god i sjakk. Men du god i dette spillet her, så blir du ikke god i terningkastet. Så i og med at det er terningkast hele tiden, så vil det på en måte utjevne seg hele tiden i og med at det er så mange terningkast. At oddsen vil være på din side av og til, og av og til på motsatt sin side, men det jevner seg ut vanligvis. Så jeg har ingenting imot akkurat den delen her, men jeg liker at spillet på en måte annullerer den her dyktighetsfaktoren mellom spillerne, at du kan spille mot en nybegynner og selv en ekspert og tape. Det liker jeg godt. Og det også spennende å prøve å komme i mål og prøve å slå ned porten der, for du trenger bare å slå ned porten så vinner du, og det nærmer seg skikkelig mot slutten også, og spiller veldig godt. Bare ser sånn at du 11 runder akkurat passer til å akkurat kunne pushe seg inn, eller akkurat stå imot det siste angrepet, så veldig spennende den siste delen der. Men det liksom det her wow-greiene jeg sa meg, men det et greit spill, absolutt. Så hvis du liker den type spill, har lyst på et kjapt krigsspill som er på en måte litt mer tematisk enn sjakk, så kan du godt sjekke ut Kill the King. Ok, takk for å se på denne episoden av Brettspill Takas. Håper å se deg i neste. Og husk, du kan alltid sjekke inn på min Patreon-konto på patreon.com/takas for å se og hvilke anmeldelser jeg kan komme i fremtiden, og du kan også påvirke hvilket spill jeg skal velge ut. Og hvis jeg får nok støttere, så kan du også velge hvilket spill sånn jeg skal skaffe for å anmelde også. Spill jeg ikke har i biblioteket mitt. Ok, takk for nå.